Jeg tror aldri jeg har opplevd å gå tilbake til noen av mine tidligere tekster og få den opplevelsen av at det noe helt fremmed for meg, nesten som om det har skjedd noe magisk eller mystisk, og at teksten lever sitt eget liv, eller noe sånt. Til det tror jeg det ligger alt for mye hardt arbeid i arbeidet med boken, og at den kontrollen som var nødvendig for å skrive den fortsatt finnes, og helt ned på detaljnivå. Likevel, og nesten motsatt av det jeg nettopp sa, så kan jeg jo ha en opplevelse noen ganger når jeg går tilbake og ser i tidligere bøker, av at teksten framstår kanskje mye bedre, eller enda mer rytmisk, eller med et bedre ordvalg, enn jeg kan huske at jeg var i stand til å skrive på den tiden. Og det kan noen ganger gi meg en sånn veldig blandet følelse der på den ene siden, gleder meg enormt mye over at jeg synes at denne delen av teksten, dette avsnittet, eller denne siden, eller dette kapitlet er veldig, veldig bra. Nesten så bra at jeg kan bli litt skamfull over det. Eller at jeg kan bli redd for at jeg aldri vil kunne skrive så godt som jeg skrev akkurat der, i den passasjen. Og det kan være en nok så skremmende opplevelse. Men tryggheten i det er i hvert fall at jeg har skrevet det, og jeg synes at det var bra, og at det fungerte, og at jobben med i hvert fall den boken er gjort for alltid.